Leksjon 1. Intervjuforberedelse. Glimrende. Vet du hvem som skal gjennomføre intervjuet? Ja, jeg ble informert om at det blir HR-sjefen. Det er godt å vite. Har du forberedt deg på hva slags spørsmål de kan stille? Jeg har øvd på vanlige intervjuspørsmål og svarene mine. Det er en smart tilnærming. Selvtillit er nøkkelen under intervjuer. Absolutt. Jeg ønsker å gjøre et godt inntrykk. Jeg er sikker på at du vil. Bare vær deg selv og vis frem ferdighetene dine. Takk. Jeg setter stor pris på støtten din. Når som helst. La oss gå gjennom noen spørsmål sammen hvis du vil. Leksjon 2. Sunn mat. Vel, ja, jeg har prøvd å følge et hovedsakelig plantebasert kosthold. Det høres flott ut. Hvordan har det gått for deg? Det har vært fantastisk. Jeg føler meg mer energisk og sunnere. Det er fantastisk. Hva slags måltider liker du? Jeg elsker å lage røre og salater med mye grønnsaker. Det er deilige alternativer. Inkorporerer du noen proteiner? Ja, jeg legger til bønner eller linser for protein. Perfekt. Et balansert kosthold er så viktig for den generelle helsen. Absolutt. Jeg er spent på å utforske flere plantebaserte oppskrifter. Leksjon 3. EU-ideer. I sammenheng med det bredere Europa har jeg en idé om et samvelde av Europa. Det er spennende. Hva ville det innebære? Jeg introduserer et konsept som fremmer enhet og samarbeid mellom europeiske nasjoner. Det høres ambisiøst ut. Hvordan ser du for deg at det fungerer? Vel, det kan fokusere på delte ressurser og kulturell utveksling. Det er en god idé. Det vil styrke forholdet mellom land. Ja, og det kan bidra til å møte felles utfordringer sammen. Jeg elsker ideen om å fremme samarbeid i Europa. La oss fortsette å tenke ut hvordan vi kan utvikle dette konseptet videre. Leksjon 4. Stressreduksjon. For ikke å nevne, det kan også redusere stress- og angstnivåer. Absolutt. Å engasjere seg i avslappende aktiviteter er så gunstig. Ja, jeg opplever at å ta pauser hjelper meg å rydde tankene mine. Samme her. Det er viktig for å opprettholde mental helse. Jeg har begynt å praktisere mindfulness, og det har gjort en forskjell. Det er fantastisk. Mindfulness kan virkelig endre perspektivet ditt. Ja, det hjelper meg å være til stede og sette pris på øyeblikket. Jeg burde prøve å inkludere mindfulness i rutinen min også. La oss utforske noen teknikker sammen. Leksjon 5. Fremdriftssporing. Det tar omtrent 30 dager å etablere en ny vane. Perfekt. Jeg tror vi gjør fremskritt med våre mål. Ja, konsistens er nøkkelen. Har du lagt merke til noen endringer? Definitivt. Jeg føler meg mer produktiv og fokusert.
Det er fantastisk. Det er flott å se at innsatsen vår gir resultater. Ja, og det motiverer meg til å fortsette. La oss fortsette å støtte hverandre gjennom denne reisen. Jeg er enig. Sammen kan vi nå våre mål. Jeg er spent på å se hvor vi er om en måned. Leksjon 6. Antikkens astronomi. Planetarianere kan også vise hvordan eldgamle mennesker så på himmelen. Det er fascinerende. Jeg elsker å lære om historiske perspektiver. Ja, gjetere som bor ute under himmelen må ha hatt unik innsikt. Se for deg historiene de kunne fortelle om stjernebildene. Nøyaktig. De stolte på stjernene for å navigere og forstå årstider. Det er utrolig hvor knyttet de var til naturen. Ja, og det viser viktigheten av astronomi i deres daglige liv. Jeg vil gjerne utforske mer om hvordan ulike kulturer så på stjernene. La oss gjøre litt research. Det er så mye å oppdage. Leksjon 7. Historisk tragedie. Visste du at mange ble drept direkte under erobringene? Ja, det er hjerteskjærende. Hele sivilisasjoner ble ødelagt. Og tusenvis fikk forferdelige skader, som ofte blir oversett. Absolutt. Virkningen på lokalsamfunn var ødeleggende. Det er viktig å huske disse begivenhetene for å hedre de som ble berørt. Ja, og for å forstå hvordan historien former vår samtid. Jeg tror å diskutere disse temaene kan øke bevisstheten. Definitivt. Utdanning er nøkkelen til å forhindre slike tragedier i fremtiden. La oss fortsette å utforske måter å informere andre om denne historien. Leksjon 8. Sportsetikk. Det er urovekkende hvordan noen oppmuntrer idrettsutøvere til å ta narkotika. Ja, og mange andre er skyldige i å lukke øynene for problemet. Det undergraver virkelig idrettens integritet. Absolutt. Idrettsutøvere bør konkurrere rettferdig uten press for å jukse. Jeg lurer på hvordan vi kan fremme en sunnere idrettskultur. Utdanning og påvirkning er avgjørende for å skape bevissthet. Ja, og vi må støtte idrettsutøvere som velger å konkurrere rent. Definitivt. Historiene deres kan inspirere andre til å gjøre det samme. La oss brainstorme måte å støtte denne sportsinitiativet på. Leksjon 9. Motevalg. Jeg bruker et belte for å holde oppe jeansene eller buksene mine. Det er praktisk. Noen ganger bruker kvinner en kjole eller et skjørt uten belte. Ekte. Men belter kan virkelig forbedre et antrekk. Ja, de kan legge til en fin touch til både fritidsklær og formellklær. Har du en favoritt-beltestil? Jeg liker veldig godt vevde belter, de er allsidige og stilige. Det er et godt valg. Jeg foretrekker skinnbelter for et mer klassisk utseende. Begge stilene har sine fordeler. Det er gøy å mikse og matche. La oss snart gå og handle nytt tilbehør. Leksjon 10.
Utforske gamle ruiner. Jeg har nylig utforsket gamle ruiner i Roma. Det høres så gøy ut. Hva så du? Jeg besøkte Colosseum og Forum, de var fantastisk. Wow! Jeg ville elske å gå gjennom disse historiske stedene. Du bør definitivt planlegge en tur dit. Historien er fascinerende. Jeg kan bare forestille meg historiene disse veggene kunne fortelle. Ja, og arkitekturen er rett og slett fantastisk. Jeg vil gjerne ta bilder og nyte atmosfæren. La oss sette oss et mål og reise dit sammen en dag. Leksjon 11. Tilfeldige samtaler. Jeg reiser ikke, bare slippe av en venn. Hvor skal du? Jeg er på vei til flyplassen, han har et fly å rekke. Det er omtenksomt av deg. Vil du ta kaffe etterpå? Sikker? Jeg vil gjerne følge med før du starter dagen. Stor. Jeg skal gjøre ferdig noen ærend, så kan vi møtes. Høres perfekt ut. Jeg skal være på flyplassen en liten stund. Bare gi meg beskjed når du er ledig. Jeg vil. Gleder meg til chatten vår. Leksjon 12. Værforsinkelser. Det dårlige været forsinket svømmeturen i flere dager. Det må ha vært frustrerende for alle involverte. Ja. Vi var klare til å gå, men sikkerheten kommer først. Absolutt. Det er bedre å vente på klare forhold. Jeg er bare glad for at alle er trygge. Ja, og forhåpentligvis blir været bedre snart. Jeg gleder meg til endelig å dykke inn. Ikke jeg heller. La oss være optimistiske når det gjelder omlegging. Sikkert. Det vil være verdt ventetiden. Leksjon 13. Kunstnerisk uttrykk. Kunstnere bruker alle disse fargene til å lage vakre malerier. Ja, og naturen brukte alle disse fargene for å gjøre verden levende. Det er utrolig hvordan farger kan fremkalle forskjellige følelser. Absolutt. Hver nyanse har sin egen karakter og innvirkning. Hvilke farger synes du er mest inspirerende? Jeg elsker blues og grener, de minner meg om ro. Det er fantastiske valg. Jeg blir tiltrukket av varme farger som rødt og oransje. De formidler definitivt energi og lidenskap. La oss utforske noen kunstgallerier for å se hvordan kunstnere bruker farger. Leksjon 14. Fremtidsplaner. Samme år har jeg vurdert mine neste skritt. Det er interessant. Hva ønsker du å oppnå? Jeg fokuserer på personlig vekst og finne nye muligheter. Det er en flott tankegang. Å sette mål kan virkelig hjelpe. Ja, jeg vil utfordre meg selv på forskjellige områder. Hvilke områder er du mest interessert i? Jeg vurderer å videreutdanne meg og forbedre ferdighetene mine. Det er et smart trekk.
Kontinuerlig læring så verdifullt. Jeg enig. La oss holde hverandre motiverte på reisene våre. Leksjon 15. Hjemmetreninger. Trener du hjemmetreninger regelmessig? Jeg prøver å gjøre det minst 4 ganger i uken. Det imponerende. Hva slags trening foretrekker du? Jeg liker en blanding av yoga og styrketrening. Det en flott kombinasjon. Yoga hjelper med fleksibiliteten, mens styrketrening bygger muskler. Nøyaktig. Jeg føler meg balansert når jeg inkluderer begge deler i rutinen min. Jeg burde begynne å inkludere yoga i treningsøktene mine også. Det burde du definitivt. Det avslappende og nyttig for kroppen. La oss planlegge en økt sammen en gang. Leksjon 16. Reiseplaner. Hei! Jeg hørte at du planlegger en utenlandsreise. Hvor skal du? Ja. Jeg skal til Spania for et par uker. Det høres fantastisk ut. Hva du mest begeistret for? Jeg kan ikke vente med å utforske arkitekturen og prøve den lokale maten. Det gode grunner. Spania har en så rik kultur. Absolutt. Jeg gleder meg også til å møte nye mennesker. Det blir en fantastisk opplevelse. Ja. Jeg skal sørge for å ta mange bilder. Definitivt. La oss ta igjen før du drar. Leksjon 17. Gymengasjement. Hei, har du gått på treningsstudio regelmessig? Ja, jeg har prøvd å holde meg til en konsekvent timeplan. Det flott. Hvor ofte går du hver uke? Jeg sikter til CA 4 ganger i uken, og blander kondisjonstrening og styrketrening. Det imponerende. Hva liker du best med treningsøktene dine? Jeg elsker hvor energisk jeg føler meg etterpå. Det øker virkelig humøret mitt. Absolutt. Trening kan være en så god stressavlaster. Ja, og det fint å se fremgang over tid. Har du noen spesifikke mål du jobber mot? Leksjon 18. Blandede følelser. Jeg hørte at hun var opprørt over situasjonen. Ja, hun ser ikke hvor god en jente ville vært for dem. Det et tøft perspektiv. Hva synes du? Jeg tror alle har noe verdifullt å tilby, uavhengig av kjønn. Nøyaktig. Det viktig å anerkjenne alles potensiale. Ja, og noen ganger trenger folk bare sjansen til å bevise seg selv. Jeg enig. Hvordan kan vi støtte henne i denne situasjonen? Kanskje vi kan oppmuntre henne til å dele ideene sine mer selvsikkert. Det høres ut som en solid plan. La oss hjelpe henne til å føle seg styrket. Leksjon 19. Romkamerats behov. Jeg trenger minst 2 soverom siden jeg skal ha en samboer. Det gir mening. Å dele husleien vil definitivt hjelpe. Ja, det en fin måte å spare penger på levekostnader.
Har du begynt å lete etter steder ennå? Litt. Jeg sjekker ut noen oppføringer på nettet. Det er en god start. Hvilke funksjoner ser du etter? Jeg vil ha et sted med et godt kjøkken og litt lagringsplass. De er viktige. Et komfortabelt oppholdsrom gjør en stor forskjell. Ja, og det er med på å skape et positivt miljø. Leksjon 20. Møteoppfølging. Jeg synes vi bør arrangere teammøte for å ta opp problemet. Det er en god idé. Det er viktig å få alle på samme side. Ja, og jeg kunne foreslå noen løsninger under møtet. Stor. Å ha en klar agenda vil bidra til å holde ting fokusert. Nøyaktig. Vi bør også oppfordre alle til å dele sine tanker. Ja, samarbeid fører ofte til de beste resultatene. La oss planlegge møtet til neste uke da. Høres perfekt ut. Jeg sender ut en kalenderinvitasjon. Kjempebra. Jeg ser frem til diskusjonen vår. Leksjon 21. Morgenrutiner. Jeg ender alltid med å la oppgaver ligge til siste minutt. Det er en vanlig kamp. Har du prøvd å planlegge morgenen bedre? Det har jeg, men noen ganger blir jeg distrahert. Jeg forstår. Det kan være vanskelig å holde fokus om morgenen. Ja, spesielt når jeg har mye på hjertet. Kanskje det kan hjelpe å sette seg mindre mål for dagen? Det er en god idé. Det kan få ting til å føles mindre overveldende. Ja, og du kan belønne deg selv for å fullføre hver oppgave. Jeg elsker det. Jeg skal definitivt prøve det. Leksjon 22. Legebesøk. Legen lyste lyset sitt inn i munnen min under kontrollen. Det er standard. Hva sa han etter det? Han så på halsen min og sa at den var litt hoven. Å nei. Foreslo han noen behandling? Ja, han anbefalte noen halspastiller og rikelig med væske. Det høres ut som et godt råd. Hvile er også viktig. Definitivt. Jeg har prøvd å ta det med ro siden besøket. Det er lurt. Det er bedre å komme seg helt før du går tilbake til normale aktiviteter. Jeg setter pris på din bekymring. Jeg skal sørge for å følge legens råd. Leksjon 23. Casa Lome. Visste du at Casa Lome er en ledende turistattraksjon i Toronto? Ja, det er et så vakkert slott midt i byen. Nøyaktig. Den tiltrekker seg rundt 400 000 besøkende hvert år. Det er imponerende. Hva tror du gjør den så populær? Jeg synes arkitekturen og hagene er fantastiske. Absolutt. Historien bak slottet er også fascinerende. Ja, og det er et flott sted for bilder og arrangementer. Jeg vil gjerne utforske det mer. Har du besøkt nylig?
Ikke på en stund, men jeg vil gjerne gå tilbake og se hagene i blomst. Leksjon 24. Historisk migrasjon. I 1912 kjørte en bil over Canada fra kyst til kyst. Det er en fascinerende reise. Hva skjedde videre? Snart ble det et offentlig press for gode veier og infrastruktur. Det gir mening. Det må ha vært litt av en utfordring den gang. Ja, og det åpnet virkelig for flere reiser over hele landet. Det er utrolig hvordan den ene reisen kan føre til så betydelige endringer. Definitivt. Det banet vei for de moderne veisystemene vi har i dag. Jeg vil gjerne lære mer om historien til transport i Canada. Jeg også. Det er et interessant tema som påvirker oss selv i dag. Leksjon 25. Høflig oppførsel. En høflig person unngår å spille musikk så høyt at andre vil bli irritert. Det er sant. Det viser respekt for de rundt deg. Nøyaktig. Det er viktig å være oppmerksom på andres komfort. Ja, og det skaper en hyggeligere atmosfære for alle. Hvordan takler du vanligvis slike situasjoner? Jeg prøver å holde volumet lavt eller bruke hodetelefoner når jeg kan. Det er en god tilnærming. Det bidrar til å opprettholde et fredelig miljø. Absolutt. Det handler om å være hensynsfull. Jeg tror små vennlighetshandlinger virkelig kan forbedre samspillet vårt. Leksjon 26. Arbeidsplassutfordringer. Mange bedrifter prøver å kontrollere ansatte som bruker nettet i arbeidstiden. Det er en interessant sak. Tror du det er effektivt? Det kan være det, men det vekker også bekymringer om tillit og autonomi. Ja, for mye kontroll kan føre til et negativt arbeidsmiljø. Nøyaktig. Ansatte skal føle seg i stand til å styre sin egen tid. Jeg tror på å finne en balanse mellom produktivitet og frihet. Det er et flott perspektiv. Å oppmuntre til ansvar gir ofte bedre resultater. Ja, og det fremmer en følelse av eierskap over ens arbeid. La oss diskutere måter å fremme en positiv arbeidsplasskultur. Leksjon 27. Betydning av cybersikkerhet. Riktignok legger det til et ekstra lag med sikkerhet ved å aktivere tofaktorautentisering. Ja, det hjelper virkelig med å beskytte personlig informasjon på nettet. Jeg tror det begynner å bli viktig i dagens digitale verden. Absolutt. Med så mange trusler må vi være proaktive. Har du satt opp tofaktorautentisering for alle kontoene dine? Jeg har for de fleste av dem. Det gir meg sjelefred. Det er smart. Jeg bør dobbeltsjekke innstillingene mine. Definitivt. Det er verdt å ta seg tid til å øke sikkerheten. La oss minne hverandre på å være årvåkne når det gjelder nettsikkerhet. Leksjon 28. Budsjettbetraktninger. Har du noen strenge budsjettbegrensninger for prosjektet ditt? Jeg har en rekkevidde i tankene,
men jeg er fleksibel. Det er bra. Fleksibilitet kan føre til bedre muligheter. Ja, jeg vil finne de beste alternativene uten å bruke overforbruk. Jeg er enig. Det er viktig å balansere kvalitet og pris. Nøyaktig. Jeg er åpen for å utforske ulike løsninger. La oss undersøke noen alternativer som passer innenfor budsjettet ditt. Stor. Jeg vil gjerne ha innspill til dette. Jeg hjelper gjerne. La oss få det til. Leksjon 29. Kreativt samarbeid. Gilbert var drivkraften i forholdet. Han skrev alltid nye manus. Det er imponerende. Det høres ut som han var veldig dedisert til håndverket sitt. Ja, og han ville ta det med til Sullivan for tilbakemelding. Jeg vedder på at samarbeidet bidro til å forbedre arbeidet hans betydelig. Definitivt. Å jobbe med andre kan føre til nye ideer og perspektiver. Absolutt. Det er inspirerende å se hvordan teamarbeid kan øke kreativiteten. Jeg synes vi bør utforske måter å samarbeide mer på i prosjektene våre. Flott idé. La oss brainstorme noen kreative partnerskap. Jeg er spent på å se hva vi kan finne på sammen. Leksjon 30. Ferske bakverk. Hei, jeg har nettopp fått noen bakverk fra bakeriet, og de var veldig gode. NAM. Jeg kan ikke vente med å prøve disse bakverkene. Hvilke smaker fikk du? Jeg plukket opp noen sjokoladecroissanter og mandel-danish. De høres deilig ut. Jeg elsker alt med sjokolade. Ja, og mandelsmaken gir en fin vri. Har du prøvd å bake bakverk før? Jeg har. Det er en ganske morsom prosess, men de blir aldri like gode som bakeriets. Det er forståelig. Nybakst har sin egen sjarm. Definitivt. Kanskje vi kan prøve å bake sammen en gang? Det høres ut som en god idé. La oss planlegge en bakedag snart. Leksjon 31. Migrasjonshistorie. Mange afroamerikanere flyttet til Chicago fra det sørlige USA. Ja, det er en betydelig del av den store migrasjonen. Hva tror du motiverte dem? De søkte bedre jobbmuligheter og unnslipper rasediskriminering. Absolutt. Det var en modig beslutning å legge alt bak seg for et bedre liv. Ja, og deres bidrag til Chicagos kultur er enorme. Jeg er enig. Musikk, mat og kunstscenene blomstrer på grunn av denne migrasjonen. Det er fascinerende hvordan slike bevegelser kan forme byer. Ja, og det er viktig å huske disse historiene for å hedre arven deres. La oss utforske mer om dette emnet og dele det med andre. Leksjon 32. Fartsrekorder. De kjørte for fort gjennom en stor samling isfjell mens de forsøkte å sette fartsrekord. Det høres både spennende og farlig ut. Hva skjedde videre? De måtte navigere forsiktig for å unngå kollisjoner.
Jeg kan bare forestille meg hvor utfordrende det må ha vært. Ja, de måtte balansere fart med sikkerhet, noe som ikke er lett. Det er imponerende at de tok på seg et så risikabelt forsøk. Definitivt. Det er et vitnesbyrd om deres ferdigheter og besluttsomhet. Jeg vil gjerne høre mer om reisen deres og resultatet. Jeg også. La oss se opp flere detaljer om dette rekordforsøket. Leksjon 33. Parfymeutforskning. Har du prøvd noen av disse parfymene før? Nei, jeg gleder meg til å prøve forskjellige dufter. Det er flott. Hva slags dufter liker du vanligvis? Jeg liker blomster og friske dufter, de minner meg om våren. De er nydelige. Jeg foretrekker varmere, krydrere dufter for en mer koselig følelse. Det er interessant. Det er morsomt hvordan ulike dufter kan fremkalle ulike stemninger. Ja. La oss teste noen og se hvilke vi begge liker. Det vil jeg gjerne. Å utforske nye dufter kan være et slikt eventyr. Absolutt. Jeg gleder meg til å oppdage favorittene våre sammen. Leksjon 34. Intervjuforberedelse. Glimrende. Har du noen strenge budsjettbegrensninger for prosjektet? Jeg har en rekkevidde i tankene, men jeg er fleksibel. Det er godt å høre. Fleksibilitet kan ofte føre til bedre alternativer. Ja, jeg vil sikre at vi får kvalitet uten å tære på. Jeg skjønner helt. Det er viktig å finne den rette balansen. Nøyaktig. Har du satt noen spesifikke budsjettgrenser? Jeg tror vi bør sikte på en mellomklasse for å starte. Det høres fornuftig ut. La oss ha det i bakhodet når vi går videre. Absolutt. Jeg er spent på å se hva vi kan finne på. Leksjon 35. Ryddige rom. Husk at en ryddig plass kan gi fred og produktivitet. Det er så sant. Rot kan være veldig distraherende. Absolutt. Et organisert miljø hjelper til med å rense sinnet. Ja, jeg merker at jeg jobber bedre når alt er på plass. Hvordan holder du vanligvis plassen din organisert? Jeg gjør det til en vane å rydde opp regelmessig og har utpekte områder for alt. Det er en flott strategi. Jeg burde implementere det mer i rutinen min. Det hjelper definitivt. La oss planlegge en dag for å rydde opp sammen. Det vil jeg gjerne. Det blir morsomt og produktivt.